gleder seg. Måns Ivar Mjelde er klar. Se på denne pep-talken. Han holdt foran store stå for litt siden. Det nærmer seg fotballfest. Trønderne er her med barter av ymse lengde. Det blir en fantastisk kveld når vi starter tilbake med Brann mot Rosenborg. En voldsom oppgave. Han har dømt cupfinalen i 2002. Men dette er kanskje minst like stort. La oss håpe at han klarer å holde hodet kaldt i heksegryta i Bergen, slik at denne seriefinalen blir avgjort av rene sportslige ting og ikke noe tull fra de i svart. Det begynner tøft, det begynner tett, som forventet. Løpegutt og ryddegutt på midtbanen som balanserer Martin bra, men har jo ikke det repertoaret som Eirik Bakke har, naturligvis. Setanes får frispark. Og vi ser grunnen her. Basma bruker armene for mye i den duellen. Med seier er Brann A-poeng med Rosenborg. Så har du da målforskjell som er i trøndernes favør. Det betyr at uavgjort så trenger Rosenborg trolig bare én seier til. Dårlig slått av Vågan Moen, men det kan komme et nytt innlegg her fra Charlie Miller. Også det uten adresse. Ingen av de to kantspillerne traff med sine overlegg. Så har Hans Tveit utspilt. Skal vi se om Zappara og Rosenborg kan utnytte dette. Ah, det er et fint veggspill! Åh, det er en viktig takling, men holder det da? Åh, den der Oppdal slår han unna Øyvind Storflo. Ja, det er glittrende fotball av herrene Zappara og Iversen. Og så blir han for ivrig og mister til Roar Strand. Det er en flott crossball. Storflo mot Oppdal. Ja. Ja, andre gangen at Oppdal står i riktig posisjon og klarer å skjære foran foran Storflor når ballen blir slått inn bak Brannforsvaret. Stikker Andresen. Fin ball fra Helge Hauge. Og så er den litt for lang for Bengt Sæternes, som feier ned Basma i avslutningsforsøket sitt. Vi ser fin fotball dette her. God bevegelse hvor passningene går på en touch. Og det er veldig bra stopperspill som bryter inn. Det er Basma som bryter inn i forkant av Sæternes. Lukter faren. Av Iversen. Ser når Iversen er involvert. Da er Rosenborg farlige. Og her er Iversen på skuddål! Og det er en kanon, men han går et stykke til side for mål fra toppskåren med 14 mål så langt. Ja da, det er når Iversen er involvert det blir farlig. Her kombinerer han bra med Alexander Tjetti, unggutten. I stad så vi hvor fint han kombinerte sammen med Zappara. Det er jo ikke mange centimeter han om å gjøre. Strand, som fra sin høyrebekkposisjon nesten er en ekstra midtbanespiller, kjører framover i ethvert angrep. Svakt oppspill av Charlie Miller gjør at trønderne kan prøve igjen. Så slurver også de. Ny duell Haugen-Riset, som Haugen vinner. Vågan Moen er bra spill. Kommer Hans Tveit. Se på dette! Men igjen så er Basma våken og ligger akkurat der han skal. Solli er heldig med den. Tetti. Så skyter han. Han rett på Håkon Oppdal. Vi hører liksom med. Publikum er opps på den. Zapparas dødball er skumle. Og det er den også. Men han kommer litt for sent der. Mikke Dossi. Så starter Winters. Men heldigvis for Rosenborg. Det er raske Solli som følger. Og Winters er helt alene. Helt alene. Det tar all for lang tid før de kommer etter. Og Hans Tveit kom, men han kom for sent. Ja, det er jo egentlig en strålende igangsetning etter Rosenborgs dødball når de setter i gang Winters. Men som du sier, Øyvind, det jogges etter av Brannlaget. Der hadde de en kjempemulighet til å skape en overtalssituasjon som de ikke tok. Martin Andresen på løp.
Dette Soveranda og Vidar Riset. Meget interessant situasjon. Hverken dommer eller linjemann gjorde mine til å blåse. Ja, interessant situasjon, for det tror jeg fort hadde vært et frispark ute på banen, nemlig. Så kvier man seg litt for å se her. Går hardt I ryggen. Ingen tvil om at det frispark, og da det også straffespark, selv om det ville vært klønt og dumt for Rosenborg, men det klønt av Riset, og heldig som slipper unna straffespark. Strålende av Iversen. Kommer tett I. Har et fint driv, men Bjørn Dahl rask. Ja, vinner den tilbake tett I. Bjørn Dahl kjemper seg inn igjen I duellen. Og så får han likevel lirket den inn foran mål, Alexander Tetti. Ja, det var sterkt at Tetti her. Først så tar han ballen fra Dahl når Dahl ikke klarerer. Og så klarer Dahl å løpe den opp igjen, men så klarerer han ikke ut til corner da heller. Og så kommer Rosenborg. Og så det dårlig innlegg fra Jan Gunnar Solli. Vel den som har vist minst igjen av de tre fremme hos Rosenborg. Andresen under press, men får den langt nok opp. Setter ned stopper Dorsin. Haugen, men så kommer Zappara på skuddål. Og så gir han retur Oppdal. Han setter der med bomme. Storflor 1-0! Øyvind Storflor med en fantastisk avslutning! Ja da, og der blir Brann straffa for at ikke Hans Tveit feier den ballen av gårde og klarerer den vekk. Og det Zappara som regissør, og det Storflor som setter kniven ned I Brann. Oppdal må gi retur, Hans Tveit har kontroll, Storflor forstyrrer, og det en klasseskåring av Storflor når han først får muligheten. En Storflor som vi ikke har sett mye til, men som av og til skårer sånne mål som det her. En strålende prestasjon. Men dette var med venstre. Som regel det høyre beina bruker til å skru de opp I motsatt kryss. Rosenborg, Tørum! I ledelsen I Bergen. Hans Tveit, synderen. Som han var I Tromsø da Thiel gikk opp til 1-0 I kampen Brann tapte med 1-3. Se Torsten Helstad. Tøff takling på Zappara. Ser han fordelen på med skjermen. Men så blåser han. Det bra dømming igjen. Ja, det har skjedd litt etter skåringen. Vi ser at temperaturen I brannlaget virker litt mer stresset nå enn de var på 0-0. Og Rosenborg har fått den nødvendige roen som det en skåring gir. Ja, uvanlig amper, Knut Tørum. Pleier å beholde roen. Nå får han beskjed om å roe seg på Trond Henriksen av alle. Vi på overtid. Zappara mot Iversen. Ah, se hvordan han dunker til der I duellen med Bjarnason. Ja, der ser jeg kanskje Norges beste hodespiller mot en god defensiv hodespiller Bjarnason. Men se her, og nære han for å nesten punktere kampen. Fantastisk å time I lufta, Steffen Iversen. Som hadde comeback her på Brann stadion da han kom tilbake til tippeligaen. Hans femte corner. Men Riset kong I lufta. Og det Rosenborg som leder ved halvtid. I Bergen I seriefinalen takket være Øyvind Storflo. Som også skåret her for ett år siden. Men skulle Brann hatt straffespark? Trond Henriksen, hva dine synspunkter på den første omgangen her? Nei, vi leder jo 1-0 her da. Men jeg synes jeg ganske heldig som leder 1-0. Vi har vært forholdsvis upresis, synes jeg, I hele omgangen. Og hadde fryktelig lite ro med ball. Det skyldes jo også at Brann har vært veldig aggressiv både I duellspillet og også på andre baller, så vi har en del å gå på der vi også. Da det 45 minutter igjen av seriefinalen på Brann stadion. Brann må skåre for å holde liv I gullhåpet. Øyvind Storflo har skåret kampens eneste mål. Det kom etter 36 minutter av den første omgangen. Rosenborg leder 1-0, og med 3 poeng så vil de I praksis være seriemester. Vi går løs på en meget spennende andre omgang. Dårlig nytt for Brann-tilhengerne jo at Rosenborg nasjons desiderte topplag når det gjelder andre omgang. De skårer nesten alle sine mål etter pause, og vinner de fleste andre omgangene.
28-10 er målforskjellen for Rosenborg i andre omgang. Prøver seg på en tunnel Storflo. Og så er det ingen som markerer Marek Zappara, og det er et godt innlegg! Og headingen fra Iversen rett på Håkon Oppdal. Ja, det er bra fotball, og det er naturligvis Zappara og Iversen som er involvert. Innlegget er perfekt, og Iversen er jo en konge i lufta, men denne gangen så får han altså ikke styrt den til siden, så det er lett mat for Håkon Oppdal. Koppenen begynner denne andre omgangen på samme måte som han opptrådte i hele første omgang. Meget resolutt og besluttsom i duell med Bengt Sæternes. Ja, nå eller aldri. Denne sesongen, det er bra, Winterstil setter ned, så går han ned, og så dømmer skjermen straffespark. Det åpner for sesongen, men klarer Brann å utnytte det, det er spørsmålet. Det er et bra angrep, Brann setter i gang, og det er naturligvis Winter som løper seg ut i situasjonen, men når vi sa at Vidar Riset burde hatt et straffespark imot, så ser dette ut som et veldig billig, selv om det er litt kontakt med Hanna til Sæternes og Hanna til Basma der, så synes jeg det er billig. Martin Andresen mot Lars Hirschfeldt. Nå må kapteinen ta ansvar. Han skåret på det siste. Skal vi få 1-1 her? Eller redder Hirschfeldt? Opp! I krysset fra Martin Andresen! Og nå er det kamp igjen i Bergen! Ja, om han skal gjøre noe, så er det like greit å gjøre det skikkelig, og han tar kort fart, og så brenner han til det han har på innsida av stolpen, og rett i nota, og da eksploderer det naturligvis. Jeg tror nesten ikke jeg har vært på en stadion i Norge, hvor det er større stemning enn det er akkurat nå. Men ser jeg straffesparken, Nils Gård! Og det er en kald, kald, kald fisk som banker den i krysset. Solli. Hans Tvedt nøler lenge. Roarsson drar den over på venstre, så en piruett og en bra avslutning. Og vi har sett før denne høsten, Håkon Oppdal har litt trøbbel når skuddene kommer i lengste som her. Ja, da, men her er den sikkert godt plassert og drar den ballen inn i sikkert grep. Bengt Sæternes også bevegelig nå. Det har vi ofte savnet hos ham. Se på dette. Winters kommer først. Brann publikum roper på straffespark. Skjerven peker på 5 meter. Ja, så Sæternes også har begynt å bevege seg bedre, som var veldig stillestående i første omgang. Straffe. Se på Winter Sæternes. Der er det upresist. Og dermed renner den ut i sanda. Flott ball til Tetti. Hadde noen flotte driv i første omgang, Alexander Tetti. Solli, Tetti igjen. Får de rom på 16 meter til Brann. Og hvem er det? Jo, Steffen Iversen, men det er offside. Ja, interessant situasjon etter bra Rosenborg-spillet, hvor Solli og Tetti beskisserer. Vi ser her at han bryter målsnøret og med en 30-40 centimeter, og det er en klar offside. Torstein Helstad klar. Vi trakk jo fram Bråten og Helstad som mulige jokere før denne kampen. Skal en av de sette den avgjørende skåringen i kveld? Dårlig klarering av Bjørn Dahl. Bedre av Bjarnason. Roarstrand, kjemperom å løpe i. Får gitt til Tetti. Så ruller de fint opp. Øyvind Storflo. Det er mye Rosenborg-folk. Iversen! Steffen Iversen! Stuper inn 2-1 til Rosenborg! Å, fantastisk fotball. Det starter allerede ned hos Roarstrand. Rosenborg dytter opp mye folk, og det er bare å ta seg hatten for den scoringen der. Den er verdt å se mange, mange ganger. Det er klasse over både innlegg og ikke minst avslutning. Her ser vi Tetti som ikke skyter, det gjør lurt i. Og ser Rosenborg. 3 spillere inn i feltet. Innlegget er perfekt, og Iversen knuser brandstopperne i lufta. Det er rettere sagt Christian Ørn Sigurdsson som må kapitulere for
Norges beste hovedspiller. Så møter og stanger inn sitt 15. mål. Nå han likt med de to Stabæk-spissene. Blir den første siden Trond Solli som vinner gull med to forskjellige lag i løpet av to år. Steffen Iversen. Fantastisk høst. Kronet med det som kan bli seiersmålet i Bergen. Stikker Bråten. Ja, der en flott ball. Blir dratt ut av Sigurdsson. Som lager frispark. Ja, vi ser at Sigurdsson på ball, men han tar med seg mann også. Jeg skjønner at Tommy Skjerven blåser frispark. Poeng skilte lagene etter møte på Lerkendal. Og nå kan Rosenborg avgjøre det hele. Ny giftig dødball fra Marek Zappara. Han slår veldig gode dødballer der med stor kraft, stor presisjon. Og det nære her ser vi med at Dorsin kan komme på den. Men det blir gjort også en god forsvarsjobb der av Brannforsvar. Fint av Andresen. Vågan Moen på feil bein. Setter ned! En kjempemulighet for Branns store sterke spiss. Ja, det bra fotball. Bra Brannfotball. Se hvor fin bevegelsen her. Utfordrer, setter fart på. Frekkis og Seternes. Der en råsterk. Men så var det avslutningen da. Ser han har Koppinen tett opp i ryggen, og likevel så er han så sterk at han klarer å vende bort Mika Koppinen. Det jo bunnstriden da som tar fokuset hvis Rosenborg stikker av med tre poeng i kveld. Da er gullkampen over, det min påstand. Publikummet prøver en siste offensiv. I Trønderleiren synges og danses det. Zappara. Marek Zappara fjerner all tvil. Rosenborg opp i 3-1. Rosenborg blir seriemester i 2006. Ja, og igjen er det en av disse klassespillerne her ute som blir avgjørende for kamputfallet. En jevn kamp, men der Steffen Iversen har vist klasse, der Marek Zappara har vist klasse. Og det her er ikke så mange som gjør bedre enn Zappara. En strålende scoring, og da tør jeg påstand om at gullet går til Rosenborg og Trøndelag. Marek Zappara, kong i hjørnet, er det svagt av Oppdal. Mulig at han står litt for langt ut mot den ene siden og flytter seg litt for sent, men du verden, det er bra slått av Zappara som slår en hardt rett over huet på muren, og i det hjørnet der åpningen er størst. Seternes bommet på sin store sjanse i kampen. Steffen Iversen satte sin. Ja da, og i det hele tatt så har Rosenborg både hatt flere og større sjanser enn Brann. Brann scoring på straffe, og Seternes har hatt en stor igjen. Men ellers så har ikke Brann hatt mange muligheter. Rosenborg har hatt flere. Og sånn sett så er dette denne kampen et bilde på denne høsten. Brann har hatt nedadgående formkurve. Rosenborg har gått fra seier til seier. Og etter 20. plassen da forrige sesong og den dårlige våren, så er de tilbake i Rosenborg på toppen av norsk fotball, med mindre. Gashi! En kanon rett på Hirschfeldt. Det er for sent. Så er det dårlig. Der ser vi at det her er bra skudd av Gashi. Hirschfeldt er med også. Blir litt lurt der av Askrun, ser vi. Vågan Moen. Sigurdsson opp. Fordrer seg frispark. Se på Daniel Bråten.
Da de 5 minutter ute. Og kontrasten til å ta og føle på trøndersk jubel, bergensk fortvilelse. Det på mange måter oppsummeringen av denne kvelden. Den store, store seriefinalen i Tippeligaen 2006 over. Rosenborg har vunnet kampen, og de har vunnet krigen, og de har vunnet gullet. Ingen tvil om det, og de som jeg har sagt tidligere, en verdig vinner. De fortjener å vinne den jevne kampen her i dag. De var det beste laget, og de har hatt en fantastisk høst, og det bare å ta seg hatten for den snuoperasjonen og det løftet som Rosenborg har hatt i høst. Storflo ga trønderne ledelsen. Så utlignet Martin Andresen like etter pause. Iversen og Zappara sørget for at Rosenborg tok alle 3 poengene og nå leder med 6 poeng og 11 mål. Og da det på mange måter avgjort, selv om det selvfølgelig i teorien finnes en mulighet for at Brann kan hente dem inn på de 2 siste rundene. Det det vel ingen som tror kommer til å skje, og det ser vi også på uttrykkene på matta her. Dette var kvelden Brann hadde muligheten, men de tok den aldri, og dermed så det Rosenborg og Steffen Iversen og Vidar Riseth som kan juble. Ja, det mange helter på dette laget her, men den største helten heter Steffen Iversen. Ellers så synes jeg Hirschfeldt var god i mål, stopperne var sterke, Riseth gjorde mannsjobb i den defensive jobben, og Storflor markerte seg også som en viktig mann, og da har jeg enda ikke nevnt Zappara, som har vært et gullkjøp for Rosenborg. Martin Andresen rusler i garderoben, mens Rosenborg feirer foran sine egne fans. Og de feirer som om de har vunnet gullet, og det akkurat det de har. Viking hjemme. Fredrikstad borte. Det to lag som slåss for livet. Men at Rosenborg skal tape begge med klare siffre, og Brann vinner sine 2 med store siffre, det meget, meget usannsynlig. Og dermed så feirer de denne kvelden som om de har vunnet seriemesterskapet. Det forstår vi godt. De kom til Bergen, og de reiser hjem med 3 poeng etter 3 skåringer. Gratulerer, Rosenborg.